Vise til damen min i Thailand, for den behandler ikke bikkjer på samme måte der. Nei. Og den det svære der, fy faen. Jeg har ikke mat for dem lenger, det. Nei, men hun spiser ikke, men det liksom kikkere meg gårde, for meg klien gjerne de bikkjerne der, vet du. Ja, det jo mye lærbikkjer og sånt. Det mye rabbis og... Ja! Kimi! Ferdigkjør da! Fy faen, det seis på den der, altså. Litt flim. It's a beast. Ja. Yeah.